pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Velkommen til denne episoden av pedagogisk intelligens. Og denne episoden har vi valgt å kalle stokastiske papegøyer. Hva i all verden, Eva, det? Jo, dette et begrep som jeg fant I en forskningsartikel tilbake I 2021, som handler om stokastiske modeller og språkmodeller. Og med stokastiske papegøyer så peker de på at kanskje AI bare en papegøye som gjentar ord og setninger tilfeldig, uten helt å forstå hva betydningen bak det Og sånn det jo, altså kunstig intelligens prøver å gi oss et svar som på en måte gir en mening for oss. Men dette med det stokastiske handler jo da litt grann om at jo, man finner kanskje noen mønster I det hele, man bruker noen algoritmer bak dette her også, for å prøve å finne ut hva slags ord som naturlig hører sammen for å skape en mening for oss mennesker. Så jeg synes at det var et godt begrep, stokastiske papegøyer, det synes jeg var ganske beskrivende kanskje for noe av det som vi opplever I dag med for eksempel ChatGPT når vi ser at den prøver å finne på svar til oss bare for at vi skal ha et svar, og lager jo setninger som for så vidt meningsfulle I seg selv, men så kanskje sånn kvalitetsmessig ikke har noe stor kvalitet over seg. Vi har hørt at ChatGPT den bygd opp av språkmodeller og NLP, altså Natural Language Processing. Men kan du prøve å forklare oss på en enkel måte hva dette, og hva sammenhengen mellom disse to? Jo, NLP, som du sier, Natural Language Processing, eller naturlig språkbehandling kan vi kanskje si. Det jo en ulike teknologier og teknikker hvor man prøver å analysere store mengder tekster og behandle andre språklige data, både tekst og tale som en del av det. Og da prøver man å lage både form for språkmodellering, talegjenkjenning, maskinoversettelse, tekstanalyse, setningsanalyse, altså lingvistikken I det hele da. Og dette her finner du jo igjen I tjenester som Siri og Alexa og faktisk også Google Translate. Tidligere så var det jo sånn at oversettertjenester oversatte ord for ord. Og da kunne jo resultatet bli veldig rart. Jeg vet jo det her at jeg selv har reagert mange ganger på de oversettelsene. Noe av det som utfordringen her, det jo at man prøver å skape en mening utifra hvordan språket bygd opp, så man kan få ut noen meninger og forstå hvordan på en måte språk prosesseres hos mennesker og skapen og lignende. Så det brukes mye til å analysere på den ene siden, og det å generere på den andre siden, altså generere tekstsvar ut I oss. Og da kommer denne stokastiske metoden inn igjen. Fordi at den prøver jo da å finne et mønster. Noen ord som naturlig pleier å følge etter hverandre, for eksempel? Og når den da, AI-en, skal generere en tekst, så vil den jo da prøve å sette sammen ord som den tidligere har sett har dannet noen mønster for å skape meningsbærende tekst for oss. Så det NLP kjempevanskelig, og den har også noen sånne utfordringer. Ofte snakker man også om I forhold til dette med språkmodeller, noe som heter N-gram-modellering. Og det jo da rett og slett det å estimere sannsynligheten for at en sekvens av ord I et språk kommer I en gitt rekkefølge basert på det historiske data, rett og slett. Historiske tekster, tekster den har analysert. Men vi blir veldig avhengige av og tro på den her, så hvis vi får en stor mengde data, kan vi da være ganske sikre på at kvaliteten ivaretatt I de svarene som kommer ut? Nei, det det som litt grann problemet da, og det var jo det denne artikkelen fra 2021 som jeg snakket om med stokastiske papegøyer også handlet om, fordi at om du har en stor mengde data, så ikke sikkert at
det du får ut som resultat, altså den, det svaret du har fått da, fra kunstig intelligens, nødvendigvis gir et helt riktig bilde av sannheten. Og her kan man jo tenke seg at det mange muligheter som ligger inne her. Noe jo at dette her med at vi har ulike kulturer, sånn at det kan kanskje være vanskelig å forstå liksom de kulturelle forskjellene som språk uttrykker. Språk har ulikt antall ord, altså engelsk jo et mye rikere språk sånn sett enn norsk. Vi har mye færre ord enn det på engelsk, så når man da skal prøve å liksom generalisere ned, så kan det jo være at noe går litt tapt der, men den største faren at med så mye data som ligger bak, som man prøver å finne svar ifra da, gjennom disse analysene, så kan det være at det både er eksplisitt innhold som peker i en bestemt retning, at man får en slagside, en bias på noe innhold, men det kan også ligge litt sånn implisitt. For eksempel så peker de på i artikkelen at det å si kvinnelige leger, det jo på en måte, ikke leger både kvinner og menn? Hvorfor må man liksom peke ut kvinnelige leger som noe særskilt? Eller det å bruke begge kjønn, for da utelukker man jo på en måte at det finnes andre kjønnsidentiteter, så at får man mye nok sånne type data inn, så det fort gjort at den kan liksom peke seg ut i noen retninger, som kanskje ikke helt heldige og i hvert fall ikke objektive. Selv om jeg ser at jeg har lagt inn en del hva skal jeg si, begrensninger etter hvert nå på hva ChatGPT kan si. Den uttrykker seg veldig generelt på noen områder for å være, og jeg litt bekymret for at den kanskje har litt sånn woke tendenser om dagen, altså det å være politisk korrekt. Så når jeg spurte for eksempel om altså hvorfor det riktig av Russland å gå til krig mot Ukraina for eksempel, så svarer den meg det at det å gå til krig, det noe man aldri bør gjøre, og man bør heller prøve å løse det med fredelige forhandlinger. Så at de prøver å liksom oppdra den litt da, fordi at som sagt, de kan fort få litt slagside. Og det jo litt sånn som du kan tenke deg at finnes ellers også i samfunnet i språket, som man kanskje ikke tenker så mye over. For eksempel så har jeg lest mye stillingsannonser i forbindelse med sånt analysearbeid, og da kan man se et ting som at et ord som teamarbeider kontra det å ha gode samarbeidsegenskaper kanskje peker i hver sin retning. Det med å være en teamarbeider kanskje litt sånn mer mansdominert uttrykk, mens det å ha gode samarbeidsegenskaper kanskje et mer feminint uttrykk. Og det kan gjøre at man på en måte ubevisst velger ut hvem som skal søke på en stilling basert på de ordene man bruker for å beskrive de personlige egenskapene. Og det sånn som skjer her også, så mye data ikke noe garanti for at det gode data, altså rubbish in rubbish out. Det sånn det. Og det må vi være oppmerksom på.